er det klart for nye sleivspark fra Nisse Inge da. Nei, da blir det ikke det da, for nå er vi faktisk inne på Clarion Hotel Ernst. Selveste direktøren har vi til og med her. Ja, det er ikke hver dag, kan du ta litt på deg sånn? Ja, det er veldig hyggelig. I bakgrunnen her så har vi et juletre. Og det er ikke et helt tilfeldig pøntejuletre, hva? Nei, det er ikke Fortell det. Fortell hva det juletreet egentlig er for noe. Nei, det, vi har et ensomt juletre som søker gaver, og ideen med det er at ikke alle så har det like greit i jula. Da er det viktig at de som ikke har det så greit kan få noe ekstra. Så hos oss er det mulighet til å komme med gaver. Og da kan man for eksempel gi noe til en jente på 6 år, og da skriver man på pakken at det passer til en jente til 6 år. Og de gavene her, de tar vi godt vare på, og så gir vi dem til barnestasjon på Blå Kors, som er veldig glad for å få de gavene her. Ah, du vet du hva? Det passer glimrende, for det er faktisk ikke helt tilfeldige dekorasjonspakker dette. Dette her er faktisk fra Nisse Inge til dere. Å, se her, her, bare hold, vi laster på, se her. Her er det mye som skal gjøre barna glade, altså. Tusen takk, I julens ånd, Nisse Inges ånd, gratulerer. Ja, men så hyggelig, tusen takk, ja. Jeg er glad nissen kom tidlig i år, så bra, tusen takk for besøket. Vær så god. Jeg vet, bare glede. Jeg vet noen som blir veldig glad for det her. Noen ganger er det veldig godt å være nissetrengt. Ikke sant?